sen. Det var en gang i et fjernt liggende land bodde det en familie som het Darling. Deres eldste barn var Wendy, og sønnene deres var Jon og Mikael. En natt dro foreldrene deres for å spasere i byen. Barna, som var alene hjemme, hadde det fint ved å spille spill sammen. Da de ble slitne og søvnige, begynte søsteren å fortelle dem historien om Peter Pan. Det var en gang, i et hemmelig land langt til det fjerne, bodde det et barn som heter Peter Pan. De sovnet alle sammen. Senere våknet Wendy av en lyd som kom fra vinduet. Og hva så hun? Det var et barn og en flygende fe foran henne. De satt på vinduskarmen og lo til henne. God kveld, jeg heter Peter Pan. Jeg er helten i historien du fortalte brødrene dine. Selv om du mistet noen detaljer, var det fortsatt en fantastisk eventyr. Og jeg heter Tingelil. Du kan kalle meg Bjelle hvis du vil. Du kan bruke hva du vil. Som du ser, er jeg en liten fe. Jøss, så du er ekte. Jeg er veldig glad for å møte deg. Selvfølgelig er vi ekte, men vi bor i det hemmelige landet. Vi er veldig nære venner med Peter Pan. Vi har kjent hverandre lenge. Jeg har en idé. Peter Pan, la oss ta med barna og dra tilbake til landet vårt. Hva sier du? Åh, for et eventyr det ville være. Jeg elsker eventyr. Men du kan fly, og vi, vel, vi har ikke vinger, og vi kan ikke fly. Ikke tenk på det. Jeg drysser litt festøv på dere, så kan dere fly akkurat som oss. Wendy, som ønsket å gå på dette eventyret, vekket brødrene sine med en gang. Jon og Mikael, som da så Peter Pan foran dem, ble utrolig overrasket. Ja, og jeg ble også overrasket da jeg så dem. Men Peter Pan og Tingelil fra historien er ekte, og de inviterer oss til sitt hemmelige land. Hva? Et hemmelig land? Hvor er det? Hvordan kan vi komme oss dit? Vi må bli med. La oss dra, søster. Vær så snill. La oss dra! Wendy ble med glede. I det øyeblikket Tingelil drysset festøvet på barna, begynte de å sveve i luften. Overrasket ble de alle sammen, og så begynte de å fly ut av vinduet. Hoho, kult! Etter en lang reise kom de til det hemmelige landet. I dette landet bodde ville dyr, indianerne, feer og tapte barn, men også veldig farlige pirater. Sjefen til piratene var kaptein Hook. Kaptein Hook var Peter Pans største fiende. Årsaken til denne fiendskapen var på grunn av noe som skjedde tidligere. En dag hadde kaptein Hook fanget indianernes prinsesse. For å redde prinsessen kjempet Peter Pan kaptein Hook. Han kuttet en av hendene av med et sverd, og hånden falt i sjøen. En krokodille spiste den samme armbåndsuret til kaptein Hook. Nå svømte krokodillen rundt og laget tikk-tokk, tikk-tokk. Lyd. Så krokodillen ble kalt TikTok. For å erstatte hans manglende hånd, byttet de den ut med en krok. Og slik ble han kjent som kaptein Hook. Peter Pan og barna dro til Peter Pans hus uten å bli sett av kaptein Hook.
kapteinen spionerte alltid på alle i det hemmelige landet ved å bruke kikkerten sin, så de var forsiktige og gjemte seg på veien. Det var nøyaktig 3 tapte barn i Petter Pans hjem. De var også barn som ble fanget av kaptein Hook og reddet av Petter Pan. Med en gang omringet de Wendy. Velkommen, så det betyr at vi skal spise deilig mat. Må jeg alltid lage mat bare fordi jeg er jente? Men vi... Glem det. Dere er heldige at jeg liker å lage mat. Selvfølgelig skal jeg gjøre det. Og jeg vil også fortelle dere historier om natten før dere sover. Hurra! Yippie! Barna klemte Wendy lykkelig. Wendy oppførte seg som moren deres. Hun lagde deilig mat, bakte kaker og fortalte historier før leggetid. De ble veldig gode venner med Petter Pan. De gikk sammen i skogen og ble bedre kjent. Men Tingelil var ikke så glad for dette nye vennskapet. Hun trodde at Petter Pan hadde glemt henne, og at han forsvømte henne, og så begynte hun å bli lei av Wendy. Wendy må reise hjem. Petter Pan er min venn. Jeg er den som fant ham i det tapte skogen og førte ham til vårt hemmelige land. Nå tilbringer han mer tid med Wendy i stedet for meg. Jeg må finne en løsning på dette. Wendy hadde ingen anelse om dette. Hennes eneste tanke var å hjelpe alle i dette hemmelige landet. En dag, mens Petter Pan og Wendy pratet og satt på en sten i det hemmelige landet, spionerte kaptein Hook på dem med kikkerten. Der er han! Det er Petter Pan! Skynd dere! Alle løp rundt skipet og skjøt og prøvde å skyte Petter Pan. Idioter! Ikke skyt meg! Dere må skyte Petter Pan! Tingeli, ta Wendy Trickstead. Jeg skal til pratskipet. Denne gangen blir det din slutt, herr Hook. Kom igjen, Wendy! Skynd deg! Tingelil lagde umiddelbart en plan og forlot Wendy på toppen av en sky. Hun gikk deretter rett ned ved siden av barna. Hei barn, Petter Pan sa at det var en stor fugl på skyene og at vi skulle skyte den. Straks tok barnet buene og skjøt pilene mot skyene.